Høsten er over oss for fullt, og det betyr berggyltefiske. Velkommen til Havfiskeskolen. Når vi nå skal ut og fiske etter berggylta, så gjør vi ting veldig enkelt. Vi lager et enkrokspaternoster, 0,70 fortom. Grunnen til at vi kjører såpass kraftig tøm, det er fordi at berggyltene er veldig sterke. De har spisse tenner, og de har en tendens til å renne ned i vegetasjonen og sitte seg fast. Så da er det greit å ha noe som tåler litt slitasje. Trekker ut ca. 1,5 meter med tøm. I tillegg så lager du en litt kortere tøm. Kanskje en 35-40 cm. Disse to tømmene de ligger du side om side, trekker ut en liten halvmeter. Og så lager du verdens enkleste fiskeknute. Det er en kjerringknute der begge tømmene er med. Denne bygger du videre på, sånn at den først blir dobbel, og så trippel. Så blir den sende ut sånn som dette. Når du strammer den, så lager den seg til et 8-tall. Fukter du den godt, for å unngå friksjon, og så strammer du til. Da har du en utstikker som ser ut sånn som dette her. Den løse delen som blir til overs, den klipper du av. Øverst i den lengste tømmen, der fester du en god svivel. Vi bruker Søvik sine krensvivler, de tåler absolutt alt. I andre enden, der fester du et lite blylodd. Vi skal ikke fiske veldig dypt nå, 8-10 meter vanligvis. Så trenger ikke du ha all verden med vekt i søkket. Bruker vi 15-20 grams lodd her. Det er plenty. På den utstikkeren, der fester du kroken du skal bruke. Nå bruker vi Owner SSV J-kroker. Dette er en 2.0-krok. Relativt grov til grøntvannsfiske, men denne får du plass til ganske mye agn på. Da er takkelet ferdig. Det er veldig enkelt. Svivel øverst. Utstikkeren med krok på. Og så loddet nederst. J-krokene er veldig godt egnet hvis du skal ha kontakt med agnet hele tiden. Hvis du står og holder stangen og har en finger på snøret, da kjenner du et hvert napp, og da kan du gjøre tilslag i det fisken tar. Skal du derimot fiske statisk, og kanskje sitte fra deg stangen, fiske med flere stenger, så er sirkelkroker klart å anbefale. Dette har med å gjøre at berggyltene er grådige, de sveller gjerne agnet, og hvis du ikke gjør tilslag i det de tar, så risikerer du å kroke de dypt. Hvis du ikke skal bruke fisken som mat, så er ikke det noe god idé. Bruker en derimot sirkelkroker, så er sjansen veldig mye større for at den kroker de oppe i kjeften. Disse fungerer nemlig sånn at de blir dratt forbi alle myke partier, og så fester de seg da når de treffer de harde beinplatene oppe i kjeften. Krokene som vi bruker i dag, det er Owner sine Mosquito. Dette er også 2.0, relativt store kroker, men de får du fin plass til en hel reke på. Noe som vi trenger når vi fisker etter store gylter. Nå når vi skal starte å fiske gylte, så skal vi fiske til en fisk som er veldig sterk, veldig eksplosiv. Så da må vi ha lette og fine stenger. Da blir det selvfølgelig en light jigger. Denne stangen her er 6,5 fot, 60-120 grams. Den er jo, får jo veldig mye moro med, men den er også rikelig med rygg til, så du klarer å holde deg fra å gå ned i bunnen. Så har vi vært heldige og fått med oss en neste generasjons damsnelle. Dette er en Kvikk 7-snelle. Det er en 4000 størrelse. Den rommer rikelig med sin, lett og fin. Veldig jamn og fin gange, men den også er solid og veldig jamn brems. Berggyltene de spiser det aller meste, men et veldig godt agn, det er helt vanlig kokte reker. Når du fisker etter de litt større fiskene, kan du godt bruke en hel reke. Det er også et godt triks å ta av skallet på hodet. Inni hodet sitter det nemlig mye greier som lukter godt. Nå begynner vi med sirkel. Den trer vi oppi fra hodet, bak i ryggen og ut igjen. Sånn at kroken blir sittende sånn som det der. Da har du mye krokgap som er synlig. Og det er bra, da har du mye å kroke med. Reken, den surrer du godt med
elastisk surretråd. Der det bor berggylter, bor det nemlig også andre leppefisker. Og selv om de ikke er store nok til å ta hele agnet, så er de store nok til å rive oss litt i det. Så hvis du ikke surrer det godt, så forsvinner det veldig fort. Plassen vi fisker nå, der er det ca. 10 meter dypt. Vi ligger tett inntil en bratt fjellvegg. Det er sånne typiske steder der berggyltene liker seg. Ned etter den fjellveggen, der vokser det nemlig tang og tare, og så vokser det rur. Små snegler og forskjellige ting. Alt dette her, det er sånn som berggyltene liker å spise. Trenger ikke gjøre rare kaster. Bare lobber uti. Dette er et fiske som foregår helt nede ved bunn. Holder vi stramt snøret. Gjerne en finger på snøret, sånn som dette her. Sånn at du har full kontakt med alt som skjer. Da kjenner du hver minste bevegelse. Og så ser en jo også på stangtuppen her at her er det fisk på gang. Det tok det ca. 3 sekunder før det var fisk borte og var interessert. Der sitter han. Dette er ikke en voldsom fisk. Han er riktig hardt. Sånn ser berggylten ut. Dette her er jo en liten tass da, men det er jo likevel riktig hardt. Og så ser vi krokingen her. Sirkel. Kroker helt ute i kjeften. Denne sitter helt ute i leppen. Ingen problemer å avkroke. Berggylten er jo også en leppefisk. Grunnen til det navnet er rett og slett fordi han har lepper. Han har også noen voldsomme tenner. De er ikke farlige for oss, selv om de ser groteske ut. De brukes rett og slett til å spise rur og andre harde skapninger nede i havet. Der, ja. En fin sak. Kroka, veldig fint. Helt ute, så ingen problem å slippe den her ut igjen. Jeg drar det på. Ah, der sitter den. Grei fisk dette, altså. Nei, jeg var ikke ferdig, nei. Så er det berggyltene, de kommer i veldig mye fargevarianter, men berggylte er berggylte. Vi har 6 forskjellige leppefiskearter i Norge. Berggylten er desidert størst. Kan bli over 4 kilo. Men han regnes som stor fisk da, når han passerer halvannen cirka. Litt store napping. Der er jo. Å, den kjenner seg større ut. Artig. Den er litt større enn innegangen. Da er vi vel oppe i kilosgrensa. Berggylten er en strålende fisk på veldig mange måter. I hele Sør- og Midt-Norge så finnes den utenfor de aller fleste svaberg og under de aller fleste kaier. Han er råsterk, han er lett å få til å ta, han blir ganske stor, han smaker veldig godt, og han er et strålende agn i både krabbe- og hummerteiner. Nå har vi vært ute bare et par ettermiddagstimer. Vi har fått over 20 berggylter, de største de er over 1,5 kilo. De aller fleste av disse går tilbake igjen, men vi tar med oss en middagsfisk, for berggylte, det er virkelig snart da.